dan sampai. Vi må få til én grønnsak. Ja, men det må vi seriøst, Bernt Terje. Brokkoli er kjempegodt. Det er godt. Men den er bedt før, og jeg orker ikke det. Tomater, da? Niks. Jeg vet ikke hva. I morgen er det fiskepudding og poteter og hvitsaus. Det gjør jeg. På fredagen det er pannekaker, da. Ikke spis potetgull og brus. Kommer ny vekt, vær flink. Den bør bare drikke Farris. Og ikke noe annet. Den legger på seg. Jeg tenkte slutte å spise søtt. Kanskje jeg kunne kvitte med brusen, kanskje? Løpe med to flasker med Farris i stedet. Det er mye bedre. Det er en masse flasker og patte. Jeg drenner hver dag med den sykkelen. Hele tida. Fight mat. Two shots of vodka. Kiwi, Hallo, gutta. Herregud, ass. Det er bra. Jeg er fyrt. Her inne bor jeg. Her inne er datterrommet, da. Her sitter jeg og lite kontorarbeid litt, da. Plakater av en saffeltann, da. Men klesstativ. Jeg synes jeg lærer meg selv også. Jeg synes jeg kjempegodt å være her og lære fred og ro. Jeg kan lage mat selv. Stengt? Nei. Hent en gram. No, nigga! Det er ikke varmt. Nei, smil da. Hent en gram. Ja, det er deilig. Ja, det er deilig nå. Nei, ikke deilig. Slutt, hva annet? Dette er så morsomt, da. Nei, dette er ikke morsomt. Slutt. Jeg tror det er alt å tømme den av der på tusenfryd. Nei, slutt. Men nå, ta i. Bull har sin siste trening før sesongens høydepunkt. Landsturneringa i Ålesund. To minutter, det er ikke tøying, altså. Trener Eivind tror at laget kan nå sluttspillet. Men det krever full innsats. Sparker oss godt i baken, sånn at vi kjenner at det treffer. 100 meter! 100 meter! Pang! Ja, det er ikke, ja.
Hvilken øvelse er det der da? Making my way through the hood, sipping this yak. Niggas about to get blown with the Mac. Plek-ek-ek-ek-ek. Plek-ek-ek-ek-ek.